kvinnor ting, kvinnor folketing, kvinnor lökting, kvinnor landstyre, kvinnliga lögman. Ja, ingeniør nekv, og nekv tås om å få mer kvinner inn i politikk. Nekve flokkar stilla flere kvinner opp. Det er godt tjåslisten ser utrolig god ut. Nekve sterska kvinner av velstanden. Det er helt fantastisk. Årsugentlig helt det fantastisk. Ikke bare at vi skulle ha akkurat pener hit etter til at nekve av mannen som er tinger for så vidt er pene menn. Nei, det snur seg om at jeg vil ha en mer seriøsan og bedre tona av tinger. Jeg har som tøynda folk med landa. Det är så Arne sitter ju etter tingkvarten och jag lust ett webcast från Ting och fer efter fer har vi hört men checkla som under vår första klassabot. Står ju över alla myntliga lågt. Men jag onkan att se näkra att hem till kvinnor som är Ting i lötne fatla ner att här står som flest alla män är för ner. Det blir ronepläkan och fantaligheter och det är bara kvars uppbyggande eller näka annat. Det är oseriöst och kiksa. Tog halde är att hvis vi kunne få flere kvinner ting, så for at eisen jeg få altså det åtangene som negra mannen er til oppføre seg som det bedre. Det brøyter tonen. Jeg har vært i arbeidsplassen her nekva kvinner er, jeg har vært i arbeidsplassen her nekva menn er, og jeg halde at en balansa vi syndrakvarion skapar en nekbed stemning. Så lad dere få kanskje 30% kvinner, 40% menn, eller omvendt, akkurat. Lad dere få balans ut i ingene. Og det folketingene og løktingene. Den eneste måten vi får flere kvinner ting, det er vi velger en kvinne. Så jeg halte at ta du setter krossen torsdagen til folketingsvalget og i januar til løktingsvalget, så skal du velge en kvinne. Det gjør jeg i ødelfor. Det nytter ikke å brokke seg om at vi skal ha flere kvinner av ting hvis vi ikke velger kvinner. Det er best en måte å få flere kvinner av ting. Sett krossen vi en kvinne, det gjør jeg.